Letztes Mal haben Sie den verdammten Putzlöffler. Thank you.
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve deg. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Vi får ha
Denne kommer jeg til å trenge. Irgendwas? Ich hab da was gehört, ich schwör's dir. Hab mich. Hab sie entdeckt! Im Inneren der Basis! Achtung, Rakete! Der er vannet. Bare to steder igjen nå. Ok, to igjen. Wir werden niemals aufgeben!
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Mer ammunition. Den luken passer ikke inn.
in den du rennst. Der er kajen. Tyskerne oppoverer tungtvannet der. Ich bin
Ikke nå! Jeg må komme inn i bunkersen. Alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen.
Eingang! Hinter dem Scheißhaus! Alles kalt i Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Oh,
vi slippe ut av. Kein Schritt weiter!